For femte året på rad arrangeres det hagefest 17. mai ved Ankervillaen, som ligger ved tidligere Sagatun Folkehøgskole. Hagefesten består av en forestilling hvor manuset er knyttet til begivenheter mellom norske kultureliter på slutten av 1800-tallet. Ja da, her var det som kunne krype og gå av seg i norsk kulturelite. Alt fra Camilla Collett til Åsmund Olavsson Vinje. Og hovedgjesten her har bestandig vært Bjørnstjerne Bjørnson. Han hadde faktisk eget rom oppe i antasje her, som han kunne da benytte når han var på besøk her i Stiftsbyen. Sist søndag ble det øvd på forestillingen, og initiativtager Erik Jacobsen håper flest mulig tar turen til Ankervillaen 17. mai. I år så legger vi også vekt på å ha fokus på de jubileene vi har. Vi har altså det 200-årsjubileet, og så er det 150 år siden folkehøyskolen ble etablert, og det er også 150 år siden at Hamar bispedømme ble opprettet. Så det får også litt sånn, hele forestillingen får litt preg av det. Ja. Men ellers så er det det tradisjonelle arrangementet. Ja, da blir det et borgertog fra kirkebakken og opp hit med kor og korps og hele greia. Og så er det da en tablåforestilling her med pause i midten, hvor alle får eggedosis på vanlig måte. Og det blir spekemat og øl og vin og alt til alle som måtte være med på haveselskapet. Ja. Og dette er helt gratis? Ja, det meste er gratis. Det er klart vi må ta litt betalt for vin og spekematen, men ellers er eggedosis alt gratis. Ja, og arrangementet som sådan.